Hei, jeg tenkte å gjøre et lite yoga vinyasa-program i dag. Så da setter vi i gang. Så vi bare puster inn. Og vi kommer rolig ned. Og vi puster inn. Og rolig ned. Og vi kommer, krabber oss fremover. Og vi går tilbake igjen. Frem. Tilbake. Kjenne hvordan det strekker. Bakside lår. Og legg. Vi kommer frem. Tilbake. Kjenne strekken, bakside lår. Kommer frem. Tilbake igjen. Kjenne hvordan det strekker godt. Ta noen dype pust. Og rolig frem. Og vi kommer ned. Et lite øyeblikk. Så vi kommer ned her, og så skal vi gjøre noen push-ups inntil kroppen. Kjenne hvordan det strekker litt i ryggen. Deilig strekk. Har du noen smerter, så vær litt forsiktig. Bare, altså, har du smerter underveis, så si fra til meg. Prøv å unngå å trygge smerten hvis du har det. Så nå jobber vi med baksiden av overarmen. Og vi kommer opp igjen. Downward facing dog. Kjenne hvordan det strekker i nakken, bakside lår. Ta en til, vi kommer frem. Og vi går ned. Og vi går opp i kobra. Og vi ruller over. Henger hodet ned, kjenner strekken i nakken. Løfter høyre ben. Og vi kommer frem. Venstre ben ned i underlaget. Vi løfter oss opp, og så drar vi i venstre håndledd nå. Strekker oss over mot høyre. Kjenner strekken. Kjenn hvordan det strekker i livet på venstre side nå. Bra. Og vi kommer tilbake, strekker bakside lår her. Og bare fortsett med det. To sekunder bare, skal vi se. Vi strekker bakside lår og høyre. Vi lener oss over høyre.
Kjenner at det strekker baksidelår fortsatt, samme side. Det er bra. Og så setter vi den nedi, og så gjør vi en twist. Puster vi, ser opp mot taket, mot hånden vår. Kjenner strekken. Og vi kommer opp igjen. Downward facing dog. Kjenner hvordan det strekker bak lårene våre, leggene. Og vi kommer ut i planken. Og vi kommer helt ned. Og vi kommer opp i cobra. Og vi lener oss igjen tilbake. Kjenner hvordan det strekker mellom skuldrene, nakken. Løfter opp venstre fot. Nå skal vi gjøre det motsatt side. Kommer frem. Akkurat det samme nå. Bøyer venstre, tar tak i høyre håndledd. Og kjenner strekken i låret og langs siden på høyre. Strekker vi håndleddet, tar tak med venstre rundt høyre håndledd. Og strekker oss over. Og ta noen dype pust. Det gjør en skikkelig god hoftestrekk, lyskestrekk, og det kan også forebygge ryggplager. Og vi kommer tilbake nå. Bakside lår på venstre, slipper hodet ned. Så dette her er en veldig fin liten sekvens. Når du lærer den utenat, så kan du gjøre den hvor som helst. Veldig bra for balansen, for styrke, for hele kroppen egentlig. Og vi går over nå venstre benet vårt med begge armene. Kjenner strekken bakside lår nå på venstre. Og vi skal twiste, så vi løfter høyre bein. Og så twister vi nå over motsatt side. Ser opp til taket med venstre arm. Hånd. Og puster noen dype pust. Dette er deilig for ryggen nå. Du får virkelig tøyd ut ryggen. Vi kommer tilbake. Downward facing dog. Kjenner hvordan hodet slenger. Armene aktiverer skuldrene. Vi kommer frem i planken. Og igjen, vi kommer rolig ned. Og vi strekker oss på fremsiden. I cobra. Og vi kommer opp igjen. Downward facing dog. Og vi går ned igjen. Knærne nedi. Vi skal inn i sideplanken. Venstre arm nedi først. Eller du kan ta høyre. Det spiller ikke noen rolle, men jeg tar venstre på grunn av kamera akkurat nå, så vi ser opp i taket. Du kan også løfte begge bena dine. Det kan være litt tungt i starten. Da kan man også bøye det nedre. Så holder vi her nå i sideplanke. Veldig bra for kjernemuskulatur. Og vi bytter side. Gjør det samme på motsatt side nå. Nå tar jeg høyre nedi. Og så løfter jeg meg opp. Kjenner hvordan det jobber i sideplanke. Du kan som sagt utfordre deg selv.
Se gjerne opp mot hånden. Tung øvelse. Veldig bra for kjernen, ryggen og så videre. Ryggplager. Vi går opp i downward facing dog på nytt. Kjenne strekken, bakside lår, nakken strekker seg. Vi kommer frem, planken. Det her er en så... Jeg er så hekta på Vinessa for tiden. Jeg synes det gjør så godt. Å bruke kroppen på denne måten er veldig bra for kjernen. Og for å få ut liksom overflødig stress. Og lande litt i seg selv. Det er litt sånn dynamisk, men ikke for tungt. Det er blitt helt hekta på det jeg nå. Ok, vi hopper frem. Vi henger ned nå. Slipper nakken. Kjenn hvordan ryggraden smelter. Hodet smelter. Kom gjerne med tilbakemeldinger også på lyset, eller på hvor godt du ser det som utføres. Jeg har fått noen lys nå, noen sånne spesiallys, som skal lyse opp litt. For det er viktig at man ser øvelsene. Så vi kommer opp. Puster inn hele veien opp. Og så tar du høyre armen din under venstre og gjør sånn. Lager en sånn krusedull. Høyre under venstre. Og så tar vi høyre ben over venstre ben. Og klarer du å gå helt rundt, gjør det. Der er ikke jeg enda. Målet mitt er at jeg skal klare å stå sånn uten for mye bry. Men jeg er litt her akkurat nå. Så det gjør vi nå. Vi skal bytte side etterpå. Men en sånn krusedill, og den, vi jobber da med å aktivere setet, og jeg kjenner det godt i baken nå. Bakside lår, sete. Så dette er jo kjempebra for ryggen også. Og balansen, ikke minst. Ok, bra. Så vi bytter side nå, vi puster inn. Og nå tar vi venstre under høyre. Så venstre under høyre. Og venstre ben over høyre ben, og motsatt. Og så kommer du godt ned med baken. Klarer du å gå helt rundt og holde balansen, utfordre deg selv. Man kan jo prøve litt, og så går det ikke, så bare setter man foten helt ned. Kjenner jeg at du jobber i setet her, veldig bra. Bruke muskulaturen. Litt. Kommer opp. Puster inn. Armene opp. Puster ut. Vi kommer ned. Slipper. Og så ser litt opp. Og vi skal faktisk, hvis du vil hoppe tilbake eller gå tilbake til utgangspunktet, vi går ned, igjen, i kobraen, opp i kobra. Kjenne hvordan det strekker, og vi kommer da tilbake. Kjenne strekken bakside lår, og legg hodet her mykt. Så nå tar vi høyre opp igjen, litt sånn fancy, kommer frem. Vi står her nå, høyre ben, armene opp, puster inn, igjen nå, høyre under venstre, lager den der krusedullen, jobber med sete, jobber med ryggen, åpner og tøyer og strekker. Puster inn, puster ut. Puster inn. Puster ut. Kjenne hvordan du jobber i setene.
kjenner også hvordan du skviser ut liksom stress, det føler jeg i hvert fall. Over i en balanseøvelse, vi står på høyre ben nå. Oi, den er litt sånn, det er ikke så enkelt, men øvelse gjør mester. Puster inn, og så fokuserer vi her. Prøver å komme oss i en sånn planke-aktig ting. Ok, bra. Puster inn. Og vi ruller ned. Og nå vrir vi oss mot venstre side av matta. Skal vi stå litt her. Kjenn hvordan du strekker ryggen din og setene fra hverandre. Slipper hodet ned. Kjenn hvordan du da tar armene dine fremover. Ja, jeg kan kanskje, jeg håper du ser det, for nå har jeg armene rett ned. Nå tar jeg de fremover, oppe til gulvet. Så kjenner jeg en strekk i ryggen. Slipper hodet. Drar setet bakover, liksom. Kjenner skuldrene strekker seg i nakken. Nakken strekker seg. Bra. Vi tar og kommer tilbake. Vi tar hendene i livet, og vi kommer rolig opp. Og så tar vi høyre benet ut, fremover, venstre. Og så jobber vi her nå. Strekker. Puster inn. Puster ut. Puster inn. Høyre albuen her. Høyre albu i høyre ben. Opp med armen. Ser etter armen hvis det kjennes greit. Og vi tar, har du en blokk, så er det fint. Hvis ikke, så kom så langt ned du kan. Dette kommer etter hvert. Vi strekker ut høyre nå. Og så setter vi hånda på en blokk, eller på legg. Jeg skal skaffe meg en blokk, jeg har ikke det enda. Men det er veldig fint å ha når du skal praktisere yoga. Jeg synes denne øvelsen her er ganske tung. Men det blir lettere etter hvert, og spesielt synes jeg den er tung på den ene siden. Se på høyre armen din, venstre bak, hvis du vil. Du kan også se ned på venstre ben, som er strakt. Og vi kommer ut, og vi kommer ned, nå skal vi etter hvert gjøre det samme på motsatt side. Vi tar en downward facing dog. Kommer opp. Deilig strekk. Elsker den her. Dette programmet er jo for nybegynnere og for litt mer intermediate. Jeg er jo nybegynner, men man må jo bare øve. Ok. Så vi kommer opp. Nå tar vi venstre foran. Opp med armene. Begge to. Nå tar vi venstre under høyre. Venstre arm under høyre arm, sånn som vi gjorde i stad. Kan demonstrere, holdt jeg på å si. Vi står sånn, og så tar vi venstre under høyre.
Så venstre frem. Kommer tilbake. Puster inn. Oi. Puster ut. Puster inn. Kjenner hvordan vi jobber her nå. Og vi kommer opp. Som et fly. Så straks du kan. Oi, jepp. Det går bra. Prøv å fokusere på et punkt. Det gjør det mye lettere. Kommer ned. Puster inn. Puster ut. Nå kommer jeg denne veien. Igjen nå strekker vi, og så slipper hodet ned. Ta noen dype pust. Så nå tar vi armene våre og gjennom bena. Kjenn hvordan du lander i kroppen med pusten din på hvert utpust. Hvordan det slipper, og hvordan du lander i kroppen din. Jeg må si i dag var jeg litt stresset før jeg begynte, for jeg har litt dårlig tid. For jeg skal av gårde etterpå, men jeg bare måtte gjøre det her. Kjente at jeg trengte det i dag for å lande. Så bare slipp hodet. Strake ben. Drar vi armene da gjennom sånn. Kjenne strekken på skuldrene. Vi kommer opp. Igjen. Ut med venstre. Får du venstre her, og så den litt sånn strak bak. Puster inn og puster ut. Puster inn. Har jo ikke jeg noe yoga-studio akkurat her, så dette får være godt nok. Denne stua akkurat nå. For å lage disse videoene. Ok, så da tar vi venstre arm på kne, og vi ser opp. Ser opp nå etter armen. Jeg synes denne siden er mye lettere. Men det er fordi jeg har en liten skulderskade i den andre skulderen. Det blir lettere for meg å holde den armen opp. Ok, så da lat som du har en blokk, eller hvis du kommer helt ned, er det supert. Helt ned i underlaget her. Så kan du strekke ut det benet. Deilig øvelse, deilig strekk. Du kan også legge hånda di på legg eller i gulv, og så ser vi opp. Og jeg merker nå begynner det å bli lettere. Jeg synes dette har vært veldig vanskelig når jeg holder på noen uker med det her. Men nå først synes jeg det begynner å bli litt lettere. Så det tar tid. Man må ikke gi seg. Høyre bak her. Ser opp. Oi! Sånn. Puster inn og ut. Hvis du vil se ned på beinet ditt på høyre, puster inn og ut her. Kommer ut. Vi kommer inn i downward dog. Kommer ut. Puster inn. Sånn, dette var en fin liten sekvens i dag. Et mer stående program. Jeg kommer til å ta den andre delen av programmet snart. Den er også i en av de andre videoene jeg har lagd tidligere, så har jeg hele programmet. Men du kan jo bare, ja, bare gjøre det her og øve på det, så kommer det gulvprogrammet som hører med snart. Ha en fin torsdag. Yes, ha det bra så lenge.